Jeg var både ute i skauen, og så var jeg midt i Oslo. Jeg prøvde å lure tyskene så godt jeg kunne. Gestapo lå etter meg. Synes du? Du, hvordan gikk det med Schaffer? Jeg kanskje først og fremst stolt av det samarbeidet jeg hadde med innen Oslo-gjengen, med de fantastiske gutta jeg var sammen med. Tenk på Gregers Gram som mistet livet, Edvard Tallaksen. Edvard Tallaksen, han ga sitt liv og tok livet av seg i fengselet fordi han ville ikke røve sine kamerater i Oslo. Når hadde du høyest puls? Ja, det var jevnt puls under hele krigen. Jeg var nok så umottagelig for det. JPO skal i en treårsperiode følge Gunnar Fridtjof Turman Sønsteby, også kjent som Kjakan, Norges mest dekorerte person på grunn av sin utrettelige innsats for fedrelandet under krigen. Han var verdens største. Det er et skipperselskap som var så stort. Verden vil aldri se det igjen. Tyskere som bodde i nærheten rundt omkring Oslo med våben. Selv om Sønsteby nærmer seg 90 år, er hans liv langt fra over. Han er høyst aktiv. De likte ikke meg. De var etter meg i 2 år. Alle Gestapo-agentene. Men heldigvis så var jeg flinkere enn dem. Hans virkefelt omfatter så å si hele verden. Som agent, salgsdirektør, forretningsmann, forfatter og ikke minst foredragsholder. 250 av våre kunder. Akkurat. Du har bestemte meninger om forsvarets oppbygging også? Ja, det... Jeg synes for eksempel Sverige og Norge, før eller siden så burde de få sitte og sette opp forsvarsbudsjett sammen. Og kanskje med England og de allierte. For et lite land som Norge, det skal mye til at vi kan ha et forsvar størrelse med de allierte. Og der bør vi slå sammen, alle sammen. Jeg arbeider sterkt for dette. Jeg er demokrat på min hals. Så jeg hevder at... Den til enhver tid sittende forsvarsminister som er valgt på demokratisk grunnlag er min sjef, føler jeg. Ikke noe annet. Og der satt Max Manus, og der sitter en rekke av gutta mine. Så jeg følger spillereglene og regjeringen. Selv om det er folk jeg ikke liker rundt på, det har ingen betydning. Jeg følger helt spillereglene. Det kan man ikke vike fra. Gjør man det, så gjør man noe fryktelig galt. Da kan det bare like godt begynne med nazisme eller kommunisme. Ikke kalm, men sikker, trygg, et eller annet. Fikk man da nyheter på den måten? Alle nyheter ellers, det var tysk propaganda, nazipropaganda.